Det er kanskje noen her som ikke liker hardingfela. Nei, det var ingen, det var hyggelig. Da skal jeg holde på lenge. Og jeg har tenkt oss å spille en gammel halling. Men før vi begynner på den hallingen, så skal vi ta en rask liten leksjon i norsk folkemusikk, så skal dere se at denne folkemusikken vår kanskje ikke er så galen som en del vil ha den til. Nå skal vi kose oss litt med kjerringa med staven til begynner med. Du vet, hun leter sånn som dette her, stakkar. Og så videre, det var fryktelig kjedelig, ikke sant? Så sånn kan vi i alle fall ikke spille det på en haringfela. Men nå skal du se noe løye. Nå skal jeg tegne opp kjerringa med staven her fram i vilden sky, her altså. I en stor firkant. Nå får jeg tenke litt firkant av godt folk, det blir sånn. Og da leter kjerringa med staven sånn. Kjerringa med staven, høgt opp i Hakkedalen, åtte på drømme, fire merke smør og så videre. Dette er jo søren pittle med like kjedelig dette her også. Men nå skal du se noe veldig løye. Hvis du nå tenker på denne firkanten her sånn, så skal vi lage den om til en springer, sånn at vi kan spille den på ei fela. Og for å lage en springer av en firkant, så må vi ha en hevel, og så hevler vi det øvre hjørnet her oppe på denne firkanten vår, rundt og fint sånn, hevler vi i vilden sky her nå, tralala, sånn, og da blir melodien sånn der oppe. Ta-ra-ta-ho-tai, får vi det runde hjørnet der. Nede i det hjørnet her nede setter vi på en sånn norsk diddelig-diddelig krøll, sånn, diddelig-diddelig. Og da blir det sånn, ta-ra-ta-ho-tai-ta-ho-tati. Nå begynner det å bli norskt og fint dette her, skal du se. På den streken i bunnen her, folk, her setter vi på litt rosemaling og litt krimskram, sånn. Og på den streken så igjen opp der setter vi inn et sagblad med tagga på, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Og da har vi hele springeren, kjæringa med staven. Sant, jeg hørte at kjæringa med staven var der enda, men vi hadde bare tatt og pakket den inn litt. Ikke sant? Og sånn som dette her er det med alle disse gamle norske slottene våre. For mange hundre år siden, før vi hadde fått haringfele, for den er ikke så gammel, den er ikke mer enn 200-300 år, før de hadde fått disse felene, så var alle disse melodiene våre som nå er veldig lange, de var bare noen sånne bittesmå stev, eller noen sånne små låter. Og så har disse spillemennene våre setet fram gjennom tiden og sett på en liten krøll, sånn hist og pist, akkurat som jeg gjorde med den firkanten, sånn, blå, titten der. Og så har de lagt rene jazzmusikken fra 1780. Uten å veta om det. Det er ikke så veldig stor forskjell på moderne jazzmusikk, skal jeg si dere, også norsk folkemusikk. Nå skal jeg synge litt jazz til dere. Vossa jazz blir det med underbeat, eller afterbeat. Og det er litt omtrent sånn som dette her. Vi som synger gamle norske stev og sånt, det leter sånn som dette her. Sånn, så større forskjellen er det ikke. Jaha, nå kan det dette her, så nå skal vi ta en halling. Om en liten stund. Jeg må bare stemme litt. Jeg kan bare ta det med ro. Jeg skal si ifrå når jeg begynner å spille. Nå går vi ferdig med dette nummeret 10:30. Det var en kar som hadde sånn konsert med haringfele en gang, og så skulle han spille en springer som heter Rjukanfossen, og den spilte han både lenge og vel. Når han var ferdig, så var det en stemme nede i salen som sier til sidemannen sin at du, det måtte nå visst være etter reguleringen på den fossen han spilte det. Fela mi, den heter Petra. Det er omtrent som alle jenter, du må stryke på dem hvis det skal vette noe. Vi klarer, og da skal vi ta en halling som heter Knepphallingen. Det er sånn twist fra 1780. Dette er 1, 2, 3, 4. Det utenlandske betyr skistav hvis det er turister her. Thank you.
flaksen at